så när vi kommer till Fjällstrand, vi ska bli där, det går inte buss. Jag tror inte att alla ska sitta med här när det är... Det är väl med liksom. Om den är ute, den är... Till nesetangen. Det är ute B10. Och jag har lagt starten. Nå har du startet, nå må du se. Ja, jeg har startet. Jeg må ha litt startet på meg. Men det går en gang alltid. Det 29:59. Nei, nå er vi i gang. Ja, det er en side der. Ok. Nylig spill. Yes, come on! Wow, man.
Jeg ser ikke godkjent som er 3-3. Let's go! Just to
cool. Yeah,
Maria, Benjamin og Jørgen. Men nå! Biler er 15 000. Time out. Jeg står på, det går bra. Er det cap på 15 eller er det... Nei, ingen cap. Kom an. Ja. Kom an. Benjamin!
Ja, bra! Kom igjen, det kjempebra! Best av tre. Okay.
en ut og en annen. Hvem bor i dere? Vi er mammaen til Daniel min. Ah! Du er heier på ham. Ja, det synes jeg hører så stort ut da. Gratulerer deg. Tusen takk! Jeg måtte ikke øde sol. Ja. Ja, det er bra. Nei, så skal jeg se om det. Ja, det er bra.